Herlig. Takk. Skal bare sette på en sånn mikrofon her, Sånn. Der, Begynner å bli klart her nå, Kamera går. Tombre, nå har du blitt godt over 80 år. Og tidlig i ungdommen så ga du livet ditt til Jesus. Og hva har et langt liv med Jesus gitt deg? Ja, da vil jeg først og fremst si at jeg har opplevd det som David sier i Salme 23. Bare godt og miskunnhet skal efterjage deg alle ditt livs dager. Bare godt og miskunnhet alle mitt livs dager. Og jeg må jo si, som det står i en sang også, at det var nåde ifra Gud den hele vei. Og en stor nåde var jo at jeg i veldig tidlig alder kom i armene på mennesker som ville leve ordet, ville leve Guds ordet, og praktisere, som vi har hørt mye om i det senere, praktisere, og at jeg kom i armene på slike mennesker i veldig tidlig alder. Det har jo også preget mitt liv. Det står jo om det å være ordets gjørere, i stedet for bare dets hørere. Og slike mennesker, de fikk jeg nåde til å møte i min barndom og ungdom. Det millioner av mennesker som regner seg som kristne og som har en tro på Jesus. Men de praktiserer ikke og lever ikke det ordet som Jesus har lært oss. Hvilken verdi har den troen? Ja. Når du nevner det, så kom jeg på noe jeg opplevde for mange år siden, da vi begynte vår virksomhet i Afrika, nærmere bestemt Kamerun. Da var vi en gang i en forsamling, en kristelig forsamling. Og jeg husker de sang så begeistret og klappet i hendene. Kom og se hva Herren har gjort for meg. Kom og se, ikke bare en gang, men 10 ganger, 20 ganger ble det sunget med stor begeistring. Kom og se hva Herren har gjort for meg. Og da kom det for meg at jeg skulle spørre dem, kan det komme når som helst? Kan det komme hvor som helst? Kan det komme overraskende på besøk? Og virkelig se at Gud har gjort store ting for deg? Kan det komme når du og din ektefelle spiser frokost sammen og prater sammen? Eller kommer vi kanskje midt oppi en liten krangling eller noe slikt noe? At man litt furtende og misfornøyd der man sitter? Da det jo ikke så mye å se. Det vitner ikke om at Gud har fått gjort så store ting i ens liv. Man får mer inntrykk av at kom og se og hør hvor fint vi synger. Men hvordan lever vi? Hvordan praktiserer vi det ordet som vi har hørt? Dette intervjuet skulle selvfølgelig ikke handle om meg. Jeg var bare her som en del av kameracrewet. Men nå sto jeg der, fullstendig overrumplet, som hovedperson. Arild Tombres milde ord traff meg med styrke. Når hadde jeg sist praktisert Guds ord? Jeg ble ofte oppbygd av det, men hadde jeg egentlig levd etter det? Jeg var jo en bra kristen, jeg. Eller? Hodet mitt spant. Denne morgenen for eksempel. Hvordan hadde den vært?
Hvem det? Celine? Ja, selvfølgelig vet jeg at det Celine. Jeg broren din, jeg hører stemmen din hver eneste dag. Kom deg ut, jeg skal bade. Ikke min skyld at du sover over alarmen. Ja, men det mitt bad. Kan du ikke bare slutte å være så sykt fjortis? Nei. Seriøst, kom deg ut. Nei. Jo, Hvorfor du sånn? Hvorfor du sånn nå? Skikkelig drittunge. Jeg ferdig om 15 minutter. Ja, men 15 minutter jo for sent. Da har vi gått gjennom hele opptaksplanen. Det noen som har noen spørsmål? Nei. Konge. Da kan vi bare pakke sammen for i dag. Takk da. Jeg bare lurer på en ting. Jeg har bare tenkt på det angående det intervjuet med Harald. Ja. Hvem det som egentlig satt opp som ansvarlig der? Ja, sa jeg ikke det? Andreas tar det. Han allerede gått i gang. Andreas, ja. Ja, men det bra, det. Tenkte du på noe spesielt, eller? Nei. Andreas, det var egentlig han jeg tenkte på, ass, når det snakket om ansvar for det prosjektet her, så... Nei, han kommer til å gjøre en bra jobb, han har gjort mange før, så det... Ja, snakkes. Ja, så bra, Petter. Ha det. Ha det. Kaffe. Litt kaffe, Mona. Det digg, ja. På tide. Hjertelig takk. Du, Petter, når vi først har deg her, det du som endret layouten på prosjektsiden vår? Ja, det var meg. Riktig. Jeg vil egentlig gjerne at du avklarer sånne ting med meg før du gjør den type endringer. Ja. Nei, altså, jeg tror, det var egentlig... Hadde ikke Ida avklart det med deg? Ikke hørt noe fra Ida på det. Ok. Nei, altså, det var egentlig hennes idé, da. Hun ville liksom pushe dette gjennom, men det var egentlig... Jeg får nesten høre med Ida, så... Nei, men jeg kan ta en prat med Ida, men da du klar over det også til neste gang, så hvis det skulle være noe lignende, så tar vi en prat sammen først. Ja, Nei, super, Petter. Bare stikke innom Ida, hun har sikkert... Nei, jeg skal gjøre det. Ta en prat med Ida. Ja, men det fint, det. Jakob skriver jo at når man ikke praktiserer det ordet man hører, da rett og slett bedrar man seg selv. Da dårer vi oss selv, står det. Bedrar oss selv. Når man altså hører, og nærmest som Jakob sier, ligner en som ser på sitt naturlige ansikt i et speil, og så glemmer han hvordan han så ut. Han glemte å arbeide på sin frelse. Han glemte Guds ordet som han skulle praktisere. Da rett og slett bedrar man seg selv. Plutselig var det som jeg så for meg livet mitt på en helt ny måte. Jeg så for meg at jeg befant meg i et rom, og rommet var meg selv. Mitt innerste jeg. Dette var sannheten om meg, som kristen, en helt vanlig dag. Hvem det? Celine? Ja, selvfølgelig vet jeg at det Celine. Vet du hva? Altså, det greit. Jeg blei litt sur, men altså, når hun så sinnssykt irriterende, så det liksom sånn her... Det greit, altså det et steg og grensa, liksom. Jeg har tenkt på det angående det intervjuet med Harald. Hvem det som egentlig satt opp som ansvarlig der? Andreas tar det. Han allerede gått i gang. Jeg skjønner ikke hvorfor man skal bruke han hele tiden. Hva det som så spesielt med han, liksom? Hva det som så annerledes med han enn alle andre? Altså, det liksom på en måte alltid han som blir brukt. Og det liksom det etternavnet og familien, og det så typisk. Uff, nei, nå ble det mye negativt. Å tenke alt for mye igjen. Nå må jeg gjøre et eller annet for å bare få tankene på noe annet, få opp humøret. Jeg meg, og det får være bra nok. Nei, men jeg kan ta en prat med Ida, men da du klar over det også til neste gang, så hvis det skulle være noe lignende,
så tar vi en prat sammen først. Typisk han å alltid drive og legge seg opp i detaljer og alltid drive og dra frem det negative. Er det å være en god sjef da? Det var altså sånn jeg levde mitt kristenliv. Eller ikke levde det. På utsiden så jeg kanskje ut som en god kristen, men den skjulte synden i mine egne reaksjoner og tanker, den var der i beste velgående. Mitt kristenliv var egentlig ikke mer enn en slags mental trening. Jeg tenkte og gjorde det som fikk meg til å føle meg bedre. Resultatet ville i beste tilfelle bli at jeg ble den beste utgaven av meg selv. Ja, akkurat det. Meg selv. Ikke forvandlet, slik evangeliet lover. Jesus han sier at han kom som et lys til verden, for at hver den som tror på han ikke skulle bli mørke. Hvilke mørke er det Jesus snakker om her? Ja, alt som står i veien for Guds vilje i vårt liv, det er mørke. Og vi har, av naturen så er det et kolossalt mørke. Det er derfor han innbyr oss til å komme til ham, og så skal vi få lov til å vandre fra lys til lys. Men da må han jo også opplyse vårt indre, så vi får se det mørke. Tenk på all egoisme som vi antagelig alle har oppdaget i vårt liv. All den egoisme, det er et hav av mørke. Den som elsker Jesus, står det, han holder hans bud. Og hans bud er ikke tunge. Hans vilje er ikke tung. Så det er jo selve saken, å være ordets gjører. Så for å bli forvandlet, så må jeg praktisere Guds ord. Ok, nå gjelder det. Dette pleier jo ikke å gå så bra. Hva er det jeg skal gjøre? La deg ikke overvinne av det onde, men overvinn det onde med det gode. Men hun er jo så utrolig provoserende. Gi akt på deg selv og på læren, og fortsett med det, så skal du frelse både deg selv og de som hører deg. Gi akt på meg selv? Hva er det som gjør at jeg blir så irritert? Det må jo være noe som bor i meg som gjør det sånn. Antipati og sinne. Det burde jeg jo skjønt. Kjære Gud, må du hjelpe meg å seire over dette her? Sa jeg ikke det? Andreas tar det. Han har allerede gått i gang. Andreas, ja. Det der likte jeg tydeligvis ikke. Hva er det her? Det blir jo vanskelig å puste der inne. Å, fy av meg. For det er jo fremdeles deres egen natur som rår i dere. Når det hersker misunnelse og strid blant dere, er dere ikke da mennesker med samme natur som alle andre, og lever som de? Misunnelse? Det er såpass, ja. Og kjære Gud, hjelp meg så jeg blir ferdig med det her. Petter, når vi først har deg her, er det du som endret layouten på prosjektsiden vår? Ja, jeg vet hva jeg svarte, og det var feigt. Hvorfor la jeg skylda på Ida? Gjør ikke noe av selvhevdelse og tom ærgjerrighet, men vær ydmyke og sett de andre høyere enn dere selv. Lysten til ære, det er det det er. Da bor det vel mer av det i meg.
Men litt etter litt blir jeg jo kvitt gørra. Det blir bedre. Så vi kan si at jo mer av Guds ord som jeg gjør, som jeg lever, som jeg praktiserer, jo mer lys blir det. Ja, det klart det. Da blir det lyst å leve. Og vi synger jo en sang, det et liv som mennesker ei kjenner. Et liv som roser seg hver en dom. Det et liv, det et liv, det et liv. Og det må lyde i oss. Det et liv, det et liv. Så det ikke rart at man burde være virkelig mer grepet av Jesus Kristus, personen Jesus Kristus. Han kom ikke bare med en lære, han kom med et liv. Han kom ikke bare med en teori, han kom med praksis.